Beklager for sengelsen. Bare klippet meg. Hei, velkommen tilbake til Steffen anmelder musikk. Jeg heter fortsatt Steffen, og albumet i dag vi skal anmelde, det er Equals av Ed Sheeran. Dette albumet er hans fjerde i kolleksjonen Plus, X og Divide. Og ja, la oss dykke dypere, men det er fortsatt litt dårlig, så hvis vi bare går, så var det. I forkant av albumet kom Sheeran ut med tre singler. Bad Habits, Visiting Hours og Shivers. Bad Habits kom til og med opp på andre plass på Billboard Top 100. Om ikke det er bra, så vet ikke jeg. Albumet består av 14 låter, og hele 9 av 14 låter er produsert av samme produsent, Fred. Fred og Ed Sheeran har jobbet sammen før, og det er tydelig å høre at de har en unik kjemi i studio. Når du hører Ed Sheeran, så er det umulig å ikke tenke på de fine sangene og de fine tekstene. Men på dette albumet så føler jeg Ed Sheeran gir oss litt mer sånn badass. Når jeg sier badass, så mener jeg ikke at Ed Sheeran har begynt å rappe og er gangster. Da snakker jeg låtene for klubbene, de du føler inn i sjelen. Stop the Rain, Two Step, Bad Habits og Shivers. Dette er låter som virkelig, virkelig setter seg på hjernen. You cannot stop the rain, no way. Holding an umbrella when the great clouds come over again. Albumet kommer på et perfekt tidspunkt. Bladene faller og klubbene åpner seg. Det er et album man kan grine til og danse til. Godt jobbet, Ed. Jeg vil gi albumet 5 av 6, grunnet at det var én sang jeg bare skippet forbi. Så man kan ikke få alt der i verden, Ed. Men hva synes du? Gjerne skriv i kommentarfeltet under. Ta vare.